Colbergs fasit. Dette en fagdidaktisk forelesning for religion og etikk og KRLE-fagdidaktikk som en del av PPU på Høgskolen i Østfold. Mitt navn Andrew Thomas, og jeg vil gjerne at dere skal se på dette før den 7. desember. Så, Colberg en viktig person innenfor etikkdidaktikk. Ikke fordi han kan veldig mye om etikk, selv om han kan det, men fordi han har utpekt hvordan barn utvikler seg når det gjelder etikk. Og da mener han hvordan de resonerer etisk. Vi kommer tilbake til hva det har å bety. Og han er mest berømt for de tre fasene, som han kaller for de førkonvensjonelle, de konvensjonelle og den postkonvensjonelle fasen. Jeg deler dem i tre. Det er ikke så uvanlig å dele den i tre, men ofte så ser man også seks faser der hver av disse tre er delt i to. Jeg forholder meg til den enkleste formatet, bare for denne videoen. Så la oss se hva han mener med dette. For å få en idé om hva dette betyr, så vil jeg gjerne bruke den moralske eksemplar som jeg tror de fleste av oss tenker på når vi tenker på etiske forbilder, og det Axel Foley fra Beverly Hills Cop. Som alle husker, en gang satte en banan i eksosrøret til en politibil. Så burde man egentlig gjøre sånne ting som dette her? På et tidspunkt, og dette ville Colberg si, er at hva du svarer på dette er en del av hva slags menneske, hvor gammel du er. På et tidspunkt så begynner man å bli bekymret om å bli nedkjørt, og det er det som er hele problemstillingen. Og på et annet tidspunkt så lurer du på om du blir hva slags samfunn, eller hva reglene i et samfunn er, og hvorfor vi har politi i det hele tatt, men først og fremst hvilke regler vi har, hva som er rett og galt i forhold til reglementet i vårt samfunn. Og så etter hvert så begynner vi å tenke, som eldre mennesker, så begynner vi å tenke på hva slags menneske vi ønsker å være. Er jeg en hellraiser? Og hva slags samfunn vi ønsker å leve i. Og Colbergs poeng med å utvikle, ved å peke på disse tre, den første er litt praktisk, og den andre er handler om den konvensjonelle fasen. Hva er reglementet? Hva er loven? Og den tredje er, uansett hva slags lov, hva loven er, hvilket forhold ønsker jeg å ha til loven? De tre fasene, sier han, på en måte passer best til hvordan vi ønsker å leve, hvordan vi lever i vårt samfunn. Hvis du bare forholder deg til det praktiske, så har du egentlig ikke kommet inn i etiske resonemang i det hele tatt. Men hvis du først tenker på hva som er lov, hva som er på en måte reglementet, hva som er rett og galt, uten å kritisere det og stå for deg det du selv tenker, da har du bare innenfor den konvensjonelle fasen. Men et godt menneske, som er et modent menneske, de tenker på hva slags regler jeg ønsker å ha for meg selv. Og det er det som passer best, og det er derfor vi har dette her med Tetris. Fordi han ønsker å finne en utvikling som passer best til hvordan etiske mennesker tenker. Og etter hvert så er det ikke sånn at vi bare blir bedre mennesker, men vi utvikler en teori som på en måte tar høyde for om staten er en dårlig stat, som tar høyde for at noen regler kan og bør ha unntak. Og derfor er det ikke bare sånn at man blir det bedre, men at det er en best tilpassning til en verden som klarer å ta høyde for mange forskjellige situasjoner, mange forskjellige regler. Ok, så den første delen er en teori. Den andre delen er en empiri. Og påstanden til Colberg er ikke bare at barn blir bedre og bedre mennesker, men at alle går igjennom disse tre fasene. Og det innebærer at ingen tidlige faser kommer alle tidlige faser kommer før de senere fasene. Ingen utvikler seg forbi noen faser, og så gå tilbake til de tidlige fasene, ikke sant? Det er ikke sånn at du først utvikler deg, at du noensinne kan utvikle en
en moralsk selvstendighet, og så etter at du har grublet over den moralske selvstendighet, så tenker du, nei, jeg skal bare følge loven, jeg. Kolbergs påstand at ja, det er logisk å gjøre det. Det er ingenting som hindrer deg for å gjøre det logisk, men rent menneskelig, rent empirisk, de menneskene han har studert, de faktisk går gjennom de tre konvensjonelle, de tre fasene i den rekkefølgen han har satt dem opp. Så han forsvarer selve rekkefølgen. Han forsvarer ikke nødvendigvis biologisk alder, det vil si at alle barn har rykket fase 2 før de kommer til en viss alder. Og rent faktisk så har han brukt masse etiske problemstillinger som en måte til å samle inn data, empirisk data, for å finne ut når folk går gjennom de ulike fasene. Og så har han satt opp disse etter å ha hatt samtale med utrolig mange barn, så har han satt opp noe statistikk om ulike grupper, ulike steder, om hvor fort de går gjennom disse fasene. Men hans observasjon er at ingen møter fase 2 etter at de har oppnådd fase 3. Det vil si at de fasene de går i den rekkefølgen han har satt opp. Problemet for oss er at vi skulle veldig gjerne ønske vars en aldersbestemmelse her, ikke sant? Men den får vi ikke, vi får bare en rekkefølge. Har han rett? Vel, det er to store kritikker som er rettet mot Kolberg, og de har begge to veldig mye for seg. Den første er den globale, det vil si at han prioriterer verdiene til demokratiske samfunn der han har vokst opp. Og da er det ikke så veldig rart at han får ulike resultater fra andre land. Gratis deltakelse. Bare hør på de verdiene mot slutten. De handler om å ta stilling til en stat i stedet for på en måte som man ikke nødvendigvis har anledning til å gjøre hvis man bor i en totalitær stat. Og den andre er kjønn. Den er mannsdominert. Han brukte utelukkende gutter i den første banebrytende oppdagelsen og observasjonen som han gjorde da han hørte på veldig mange barn og snakket med dem om etikk. Og Cal Gilligans kritikk som, om kjønn, den er også om typisk mannlige verdier, men hvis han hadde kommet ut med ulike redepassen der vi faktisk har omsorg for hverandre, som er ulike satt pris på. Så begge de to har veldig mye for seg. Hvor er vi nå? Cal Gilligans redigering av Kolbergs teori har uten tvil rett, og han døde før han kunne ta ordentlig stilling til det. Min sans fra hans skrifter er at de har jobbet tett sammen før. Det virker som han også aksepterte hennes måte til å jobbe. Og men hun har ikke bearbeidet eller opparbeidet masse empirisk grunnlag sånn som han gjorde. Det vi trenger å ta stilling til er hvorfor i all verden vi trenger å vite disse tingene, hvorfor vi ønsker å vite hvordan barn utvikler seg. Ønsker vi å påvirke det, og da jobber vi mot naturen? Eller er det sånn at vi ønsker å bare følge den rekkefølgen? Da kan det hende vi bruker et skjema som en self-fulfilling prophecy. Det vil si vi danner våre barn inn i en fastsatt mal.